Førstemann ut på stranda er Ulrik. Og som Norges heiteste brandmann trives han selvfølgelig best når damene nærmer seg kokepunktet. Normalt sett da, så bruker jeg å slukke brannene. Men nå skal jeg inn i villaen og kaste litt bensin på bålet. For jeg liker at det brenner litt rundt meg. Hvis jeg skal beskrive meg selv med tre ord, så vil jeg beskrive meg som brun, fitt og bli. Ja, i senga er jeg som en hingst, altså. Er det fordi at jeg har staminen til en hest og utstyret til en hest? Jeg liker damer som er naturlig. Ikke noe plastic-fantastic, det er ikke mye greie. Og jeg liker juicy ass. I villaen så kommer det til å falle så naturlig at jeg blir alfahan. Noen må være nummer to med, altså. Alle kan ikke være nummer én. Hei! Hvis du vil se mer drama og litt boy-on-boy-action, en ny sesong av Ex on the Beach på Dplay. Klikk her. Der. Klikk der. Der! Hvis du vil holde deg oppdatert på all drama og sjalusien, følg oss på vår YouTube-kanal. Her.